Og jo ikke lyst til å være med i hele tatt, jeg. Jeg har sagt det så mange ganger litt nær at med film, det er jo hatter det var eller faen pesten. Hvis ikke du er ferdig på 2-10 sekunder, så er jeg vekk. Nå er jeg ferdig, jeg gidder bare ikke mer.